Nå skal alle ut og leke. Skriketrollet vil være med, men må kle på seg først. Uff da, barna roper for høyt. Nå får skriketrollet vondt i ørene og blir rødt. Dette bra for skriketrollet. Det hjelper å gjøre det stille og rolig igjen. Ta vare på ørene dine. Blir det for høy lyd, si ifra.